Programmet presenteres av Best Company, formidler av artister, foredragsholdere og event. Den 27. august ble Anna Sahl fra Tromsø vår Frøken Norge 2011. I denne serien følger vi Anna og resten av missjentene i forkant av den store finalen, hvor vi blir med opp på Storefjell for å ta del i store og små utfordringer. Forrige uke ble vi med Hanna på badet for en liten makeover. Åh, Ser du? Jentene fikk en luftig utfordring. Ikke gjør det her hjemme. Og vi fikk se Hanna og resten av jentene i lettkledd fotoshoot. Finalen nærmer seg med stormskritt, og i denne episoden skal vi møte juryen som skal kåre vinneren av Frøken Norge 2011. Det vi gjør i årets finale er at vi lar fagjuryen, som består av ca. 10 personer, de skal gjennom intervjuer med jentene. De sitter med halvparten av stemmene. Så sitter de som bruker mobiltelefon og stemmer på SMS på 30%. Og så gjør vi noe nytt i år. Vi lar for første gang publikum som er i salen få en stemme hver seg. Så det blir spennende å se hvordan utslag det kan gi. Og jentene er litt nervøse i forkant av møtet med juryen. Ja, jeg begynner å skjønne at det skjer noe, i hvert fall, for jeg kjenner på magen at det begynner å skje noe, men det er ikke noe sånn, jeg er ikke sånn her enda. Det kommer, jeg vet det kommer, men det er ikke sånn enda. Nei, jeg håper det er en hyggelig gjeng, at det ikke blir veldig stressende som sitter, men det går så det går. Jeg tror de er veldig hyggelige, så jeg tror ikke det skal være noe problem, men det er alltid litt sånn, man vet jo ikke helt. Det var veldig morsomt å møte alle finalistene i dag. Og alle jentene ser ut som en million, og er supertrivelige i hele gjengen. Men det jeg tror jeg ser etter mest, det er vel utstråling. Alle skal få lov til å ha hver sin mening, hvordan man er inne i Frøken Norge. Men min mening og min tanke rundt det er jo en jente som på en måte har alt. Og det er Mariann Birkedal som er regjerende Frøken Norge-vinner. Det er jo et veldig godt eksempel, som på en måte takler det å være i en fotosession. Hun takler veldig bra å kunne gå på catwalken, og hun har den charmen som alle jager etter, som på en måte du blir smelta da med en gang du ser henne og får snakket med henne. Å skille jentene fra hverandre er jo på sett og vis både vanskelig og lett, for det er jo helt forskjellige jenter, hele gjengen. Men det er noen fantastiske jenter, og som har veldig mange bra kvaliteter. Og på litt forskjellige områder. Så en ting er jo nå når vi i juryen har sittet og snakket med dem, og hørt litt om framtidsplaner og hva de tror hvis de hadde gått videre til Miss World. Men så får vi jo se etterpå når de faktisk går på scenen og de skal gå på catwalken, så får man kanskje et helt annet inntrykk. Så det er veldig spennende. Det er en veldig vanskelig liksom, beslutning å måtte velge blant de, det synes jeg. Jeg tror de ser etter en som er selvsikker, men samtidig har veldig stor utstråling og som kan ta seg bra ut på bilder, men også har en veldig god personlighet. Da, fordi sånn som Miss World, da, det er jo ikke bare bilder, det er jo en konkurranse hvor man må stråle på scenen også. Så det er egentlig hele pakka. Det jeg ser etter når jeg stemmer, er at de jentene jeg stemmer på har en slags full pakke. At jeg stoler på at de kan representere Norge på alle mulige måter. Gjennom skjønnhet og fantastisk personlighet. At de er noen av de jentene som bare vises uten å nødvendigvis være sånn «Hei, her er jeg!» og lage masse sprell. Jeg vil sende en jente som bare skinner. Husk at dette er gøy. Det er jo derfor vi er her, for å ha det ålreit sammen. Og som jentene har sagt til oss også, så sier de jo det at ja, men vi har jo blitt en så sammenspleisa gjeng. Og det er sånn, de ønsker jo nesten at de andre skal få lov å vinne. Det, i hvert fall det inntrykket man har. For som de sier, nå har de vært veninner liksom fram til nå. Og det er jo først nå i kveld, når de skal opp på scenen og være med på hele sirkuset her, at det faktisk gikk opp for dem at de er egentlig konkurrenter. Men det virker ut som de både er trivelige sammen og unner hverandre å vinne, altså. Så det er litt vanskelig å tenke at det er en konkurranse, for jeg tenker at
i morgen på konkurransedagen, så tror jeg alle sammen vil være fortsatt like venninne og støttende og hjelpe til hvis det er noen som trenger noe, eller at det er noe, at vi ikke blir å se på det som noen konkurranse i det hele tatt, for det er at vi vet at det er det i morgen. Alle vi jentene som er her, vi har et veldig godt samhold. Men samtidig så begynner man å kjenne at lørdagen kommer, selv om ingen har liksom gjort eller sagt noe spesielt som føler at vi er en veldig hard konkurranse. Men vi vet jo at dagen kommer, og at det er kun én som kommer til å vinne. Det er vi klar over. Som et lite avbrekk fra konkurransen har jentene samlet seg for å få en innføring fra Solvår Hegge i permanent make-up. Permanent make-up er en form for make-up-tatovering. Det foregår i det øverste hudlag. Det går ikke så djupt som vanlig tatovering. Og det utføres på øynbryn, og som eyeliner og på leppen. Og dette er egentlig make-up som passer til alle sammen, som ikke tør vanlig, tradisjonell make-up. Så den er veldig trygg. Nå har jeg meldt meg frivillig. Jeg skal ta en tynn liner over øyet. Det blir veldig spennende. Jeg gleder meg. Nå har jeg lagt en tynn linje. Det har gått en runde først for å legge tynn linje på øvre vippekant. Bare for å binde vippene litt mer sammen. Ja, det var veldig fint. Var ikke det fint, ja? Ja. Ja. Hvis du skal ha en behandling på øvre vippekant, så tar det ca. 45 minutter. Inkludert at jeg legger en lett bedøvelse, en krembedøvelse. Ja, da kan du godt ta en titt i speilet og se hvordan det ser ut. Sånn ble det. Det er ikke sånn at jeg bare har én favoritt. Det er jo mange. Så det er klart at, hvis jeg ser helt andre kvaliteter nå, jentene, når de går på scenen. Og det er jenter som virkelig kan knive om seieren her. Det er veldig vanskelig å skaffe seg en favoritt. Ja, det har ikke noen favoritt inni meg. Det er ingen som utmerker seg sånn topp notch over alle i alle legen. Men det er mange bra, så det kommer til å bli vanskelig. Det skal bli gøy å se dem senere på catwalken og se utstrålingene deres der. Hvert eneste år så får jeg en favoritt som jeg mener har det som skal til for å klare å hevde seg. Men noen ganger så bytter jeg mening når jeg har fått møtt jentene, blitt kjent med jentene. Og jeg må vel si at i år så trodde jeg, før vi møttes, på en annen kandidat enn den jeg tror kommer til å stå som vinner på lørdag. For å bli frøken Norge, så tror jeg man må være en veldig hyggelig, positiv person. Man må tenke positivt om det man står foran, og ikke tenke at det kommer jeg ikke til å klare. Fordi at da skaper det en sånn negativ liten sirkel rundt deg, som andre også ser. Når det gjelder det å være med i en missekonkurranse, så er det en myte at det er bare modeller som har muligheten til å kunne hevde seg. Ofte så er det faktisk motsatt, fordi en modell skal være veldig flott foran et kamera. Og der stopper i prinsippet de krav profesjonelt som stilles til henne. Skal du bli en god frøken Norge, så er du nødt til å ha en god del andre kvaliteter. Og det gjør at noen ganger så er det kanskje ikke den vakreste jenta som har gått til topps, men den jenta som har den bredden som er nødvendig for å kunne gjøre en god oppgave som en ambassadør for Norge. Det er viktig å være snill og grei, holdt jeg på å si. For du vinner ikke en dritt på å være bitchy. Det gjør du ikke. Vinneren av årets Frøken Norge-tittel kan også ta med seg flotte premier. Cruise for to fra Wonder Cruises og Norwegian Cruise Lines. Leiebil fra Holiday Autos, klær fra Ellos, kamera fra Fujifilm og alpinski fra Elan. Neste uke er det endelig den store finalen, og vi blir med både foran og bak scenen i den siste episoden av Frøken Norge 2011. Hvor er hodet? Veldig, veldig bra. Du så jo ut som en prinsesse da. Superkleint. Jobber du?